Det er mange som har hatt en drøm i mange år om dette anlegget, og dere vet at du
Då ska våkna. Och då är det som att extra varje snor har fått besked om. Och då lurer jag på om dere kan være med och hjälpa mig. För det att vi må ju tälla ner. Greier du att tälla ner på 10? Ja. Då begynner vi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
skulle være programmer. Ellers så har vi som sagt besøk på Viking, Sandnesen, Frydokke. Og hvis vi har noe som vi ønsker å komme med seg, så er tiden inne nå. Verdensmester er øyeblikk klar for å gå på scenen.